Hvem i grus er best på Rocket League? Det skal vi finne ut i dag. Stemmer? Ja, det glemmer jeg. Jeg har gledet meg til dette. Vinneren for 1000 kroner. Hey! Man ser jo hvem som... Vinneren for 1000... Du har spilt det masse da. Mann, det er en plottvist. Jeg har ikke... Det er lørdag. Ja, det er lørdag. Gratulerer. Det er lørdag! Jeg har ikke batterikontrolleren min, så jeg spiller på tastatur. Ja. Så Dibs vil ikke komme på lag med oss. Men det velger vi ikke selv. Vi skal spille 4 mot 4 mot noen andre først. Den som er øverst på tabellen, altså leaderboardet, spiller med den som er nederst. De to i midten, de er på lag. Og så er det en show-off. Hvem er best av de to lagene? Nå fikk jeg en veldig god strategi. Du skal være ræva. Men hva om Sander ikke skårer flest mål? Ja, ikke sant? Nei, jeg skjønner. Jeg tenkte på akkurat det samme. Nå, jeg synes vi undervurderer Martin der litt. Martin har meldt ganske hardt. Martin, jeg meldte før vi begynte å filme. Offside-reglene. Men jeg trenger ikke å kunne fotballregler for å være god i dette spillet. Kjør da, boys! Kjør da! Jeg har ikke lyd i spillet. Og der, og jeg var jo ikke tabba inn. Faen, det tels ikke. Alright, legger inn. Det er viktig at vi vinner den kampen her også. Åja, vi er ikke mot hverandre nå, nei. Nei, jeg er på lag. Gutta jobber sammen. Ja, greit, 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 greit. Se nå. Oi sann, det var dårlig. Forsvar, gutta! Forsvar! Ja, ja, kommer. Oi, tørk. Åh, det er lenge siden jeg har spilt, jeg var rusten. Jeg er rusten. Tørk opp etter deg da, når du er ferdig med å komme. Åh, faen, det her er klyggefotball. Det her... Nå skal ikke jeg skryte på. Oi sann, det var min feil, om forladens. Men, der kommer. Åh, helsike. Åh, shit. Opp og fly, boys! Ja, det var feil vei. Jeg har den, jeg har den. Jeg føler meg litt sånn tom rolig nå. Rett i gold, nei. Se nå. Nei, oi. Åh, herregud. Ikke se på dette, det er rustent, jeg har ikke spilt på et år. Hva er det som skjer her? Jeg har tatt et par pils, jeg har begynt å kjøre bil. Det er fyllekjøring. Ja, det er... Det er neste episode, så legger jeg like hvis dere har fyllekjøring på Rocket League. Ja, drunk Rocket League! Ja. Trykk liker. Får vi 3000 likes, så skjer det. Åh, det her er... Ah, så bommer jeg. Det er utrolig vanskelig å få. Der, ja, den la jeg opp, den la jeg opp. Jeg sier det nå. Ja. Åh. Nei! Åh, men det stage er vel noe gamlere. Baibai, du må ta den jævla ballen. Nei, nei, jeg har den, vi slipper ikke inn. Nice. Se der. Han er en dårlig spiller, altså. Jeg føler det andre laget heldigvis også like dårlig som det vi er. Jeg er god i forsvar. Nå, vet du, boys. Jeg hører deg to steder, Baibai. Ja, han har på voice, er det noen grunn. Ja, du må skru av voice, da. Det er ikke min jobb. Garm. Må jeg gå inn på innstillinger og fikse det? Helvete. Audio. Fokus. Ok, så langt. Dennis har 2 poeng. 2 poeng. Voice chat. Yep. Jonas! Ja, det går bra. Hva er det du driver med, Jonas? Jeg bare duneren prøver å spille spillet. Duneren? Det er første gang jeg har hørt det siden 80-tallet. Er det et ord? Ja, det er sånn pelleoppropper. Rett mot golf, følg opp den. Der, ja, der er det går! Åh, nei, ja! Get in! Well played, bye-bye, bra jobba! Gutta, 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 gutta. Så da har vi Multi og Dennis på 8 og 10 poeng så langt. Oi, du skal få poeng du også, ikke sant, Sander? Ja, jeg er leder. Jeg har 220. Jeg har. Oi, det var crash. Å, redd. Barna. Åh, ok, det er såpass. Nei. Fløtte. Jeg var litt flaut. Hvordan er det jeg sladret der, ja? Folk prøver å drepe. Bra. Pent, boys. Nei, faen, jeg klarer ikke. Nei, jeg ble bomma. Bomma? Nei, men... Hva faen, ikke klipp til meg, Sindre, noen gang i denne videoen. Det er første gang du har sagt. Oi, går det deg inn, eller? Nå skal jeg spille litt aggressivt. Åh, helvete, jeg suger, ass. Jonas, er du defense nå, eller? Jeg er defense. Chill. Jeg har ikke gjort noe i hele kampen her, egentlig, bare helt ærlig. Det her er helt... Ja, min! Martin skårte mål. Wow! Se på skuddet. Har du skutt allerede? Jeg tror det, faktisk. Jeg har skutt allerede, jeg får si det sånn. Jeg har ikke gjort noen ting for det målet der. Så jeg har chatta. Is. Det her går strålende, boys. Ja, vi chiller den, jeg koser meg. Er det sånn Mario Kart at du skal begynne å trykke på 2, eller hvordan er det? Begynne å gasse på 2? Åja, sånn, ja. Du må spamme what a save hver gang. Hva er det som skjer? Jeg har. Sorry. Jeg følger opp. Sorry. Nå skårer de. Nei, nå går den inni. What a save. What a save. Nei, tidlig. Ruud van Nistelrooy. Ruud van Nistelrooy. Foran mål, foran mål, foran mål. Ja, foran mål. Inn foran mål da. Ja, foran mål. Ja, nå boys, nå har vi den. Nei, jeg bremser den, vet du. Ja. Jeg står klar. Stille. Martin står og fisker. Ja, bare fisk, bare fisk, bare fisk. Oi, se, de spiller ikke på lag engang. Ok, jeg hoppet der, ja, det var dumt. Men vi vinner, det er jo deilig da. Tar i den da. Gi meg den! Man må fiske enda hardere. Jeg svarte der, ja. Nei, nå er jeg på andre plass. Dennis, du har 2 poeng, det vil si at du har hatt 1 touch på ballen. Jeg bare fisker hele game. Jeg har ikke gjort noe produktivt i det hele tatt. Det er sånn jeg spiller fotball, det. Jeg står med stanga og fisker. Så langt jeg og Dennis på lag, Jonas og Martin på lag. Jeg vil ha et mål, det er driter i laget, jeg vil ha mål, jeg vet, min egen ære, jeg må fiske her nå. Martin! Oi, da var han, ja. Oi, faen. Nei, og jeg driver og fucker opp. Jeg fucker opp. Han fucker opp. Jeg lov det. Jeg har den. Nei. Ok, den kommer til dere. Nei, faen. Blokka. Fuck off, SA. Strålende. Bare fortsett med det, Jonas, jeg liker det. Jeg liker det. Åh, nå blir det... Au! Har dere på ballcam, eller hvordan er det? Jeg er på switcher. Ja, du må ta det litt av og på. Av og på. Enig. Bra. Faen, det er den neste fakeren. Ja, det er det. Vi har vunnet i kampen her, i hvert fall. Den er grei. Men... Kan jeg ta på ballen litt mer, bare? Faen, det er klingefotball, ass. Hey! Get in, boys! Ja, strålende! Strålende. Benchwarmer. Hvem er på lag? Det er Dennis med 2 touch på lag med meg, og Jonas og Martin på lag. Jeg gjorde en taktikk med meg, som du sa. Det er strappen til Dennis. Ja, jeg visste det. Men det viktigste er at vi vinner sammen. Vi driter jo egentlig litt hvordan det går innad. Der er det bare penger. Ja, men nå må vi planlegge utseendet vårt, Martin. Vi må matche, ja. Det er jeg enig i. Jeg liker den siden jeg har, jeg. Hvilken farge vil vi ha, da? Vil vi ha oransje? Vi skal kjøre... Skal jeg gå tilbake til Overwatch? Vi skal kjøre... Vet du hva? Jeg går tilbake til Overwatch. Scarab skal vi kjøre. Jeg er med på Scarab-kjøret. Det er min første bil. Nei, det er vi som er Scarab. Ok, da... Hva er Scarab, da? Da kjører jeg det. Nei, vi skal være Backfire, vi. Bilen Backfire. Vi skal ikke være Backfire? Jo, jo, med flammer på, som er rosa. Ja, men suger ikke den drita? Er det så farlig, ja? Ja, det er litt farlig. Ja, da tar jeg støggebilen min, da. Hva vil gutta være? Orange. Ok, da blir vi blue, da. Da. Jeg tar den. Kult. Lykke til, gutter! Ok, jeg er bak. Jeg er defense, Dennis. Jeg er ræva i spillet her, liksom. Jeg er defense, Jonas. Du merket det. Spikes er det eneste som er litt sånn... Worry. Der, ja, Dennis! Kjør! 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 Og vi har Spike, så hvordan er det med... Nei, det er nesten på meg! Å, det er nesten! Nei! Hvordan aktiverer jeg? Der, ja. Den blir mobba vekk! Nei! Wee! Nei! Komi! Wee! Jonas! Spike er opa, ass. Ja, en liten snatch. Så jeg trenger bare 2 hjul, jeg. Jeg prøvde å slenge ballen i mål, det var en mistake av meg. Ok, jeg tar den, jeg tar den. Jeg rygger, ja. Nei, jeg tar den. Jeg er jo rett frem, jo. Nei, ja, men... Det er jo det dårligste, da. Det er jo... Oi, begge to gikk. Vi skyter den. Å, nei. Nei, det går fint. Jeg er back. Bare gå ut på Jonas. Ja! Nei, jeg fucka opp Spice. Veldig bra. Der har du den. Åh, det krangler den. Åh, han feiler. Fuck. Big fail. Big oof. Ta Spikes på den. Oi, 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 Dennis, nå liker jeg det. Ja. Nei, bare få rett opp bilen, da. Faen. Der, ja. Veldig bra, veldig bra. Å, dere jævla rotte. Apropos... Rotte. Nei! Oi, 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 oi! Det er bra, mann, det er bra, mann. Å, han dribler meg! Å, nei, faen, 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 faen. Ja, nei! Nei! Jeg stoppet opp, jeg trynet midt i løpet. Han mørda meg. Fuck, nå skårer. Nei, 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 nei! Søk, fuck! Oi. Jeg har den. Ja! Å, klasse, Dennis! Faen! Hvis du bare ikke hadde spiket der, så hadde jeg hatt den. Ja, det er ikke lov å si etterpå. Sheesh! Der er du god, Dennis. Jeg sa jeg har den. Du må lytte når jeg sier jeg har den. Du sa det ikke det. Jeg sa jeg har den. Nei, det gjorde du ikke. Du må rope det. Det er høy lyd i spillet. Det er høy lyd. Ja, ja, men det er Martin som taper det gamet her. Nei, det er ikke lov å si. Vi er et lag. Nei, nå har det allerede knekt spiriten til laget. Nå er vi fucked. Kom igjen, gutter. Dere kan klare det. Da kan du være litt forsvar. Jeg gidder ikke mer. Oi, nå er det faen sammen her. Kjempebra lag. Dennis, kjør! Ja, det er du som ødelegger. Det er jo ikke jeg som ødelegger. Ja, Dennis, jo, for du er så negativ. Det er helt sinnssykt. Du er så dårlig lagspiller at det er helt vilt. Nei, du kan jo bare høre på hva jeg sier. Ja, men du kan si det på en respektfull måte. Jeg sa det på respektfull. Dennis, bytt lag. Nå skal jeg si akkurat sånn jeg sa det. Nei, da quitter jeg. Ikke bytt lag. Da stopper jeg å spille. Jeg bytter ikke lag, Nei. Du kan spille nå, Jonas. Du kan spille nå. Jeg sa jeg har den på den mest respektfulle måten som går an å si det. Ja, men det som skjedde etterpå var det jeg mener. Det var ikke jeg har den jeg mente var disrespectful. Det var alt er din feil, det er du som ødelegger. Det er ikke lov. Ja, men det er det jo. Good vibes, boys! Du klarer ikke å følge med, fordi jeg driver og er opptatt med å faen ha rett, og jeg orker ikke. Er det bare Spikes, eller hva faen er greia? Ja, det var jo det. Hva er poenget med det? Det er jo ikke Rocket League, det. Det her er ikke noe gøy! Det her er Spikes only. Det er min sommer! Det har den! Jeg ser feil hva det er. Hold kjeft! Han ble faket dritt! Det var sånn frispark, det der, en trilleball. Merk hvordan jeg ikke sa noe, da. Jeg tar den. Ja, jeg setter pris på det. Ok, nå er vi tilbake. Nå er vi tilbake, det er jo 200 igjen. Nå må ikke... Nei! Ja, men spiriten, det var bra. Veldig bra, veldig bra. Se nå. Det er gøy at Sander har det gøy med et spill for en gang selv også, da. Det er jo nesten FIFA. Så nå får jeg Spikes tilfelle. Veldig bra, veldig bra. Kommunikasjonen skal bli bedre, jeg er enig. Nå skal jeg også skjerpe meg. Jeg har sluttet å kommunisere, jeg. Ja, men hva faen? Den tårligste taperen i Norge. Nei, jeg tappte ikke da, jeg vant, jeg. Nå tar du den. Nå tar jeg den. Faen, jeg trekker feil. Oi, spennende. Shit. Jeg bomma. God damn, for en stjerne! Men jeg trenger kjærlighet, Jonas. Jeg vet hva, jeg tar den hver gang, jeg. Jeg trenger kjærlighet, ikke aggresjon. La meg si det på denne måten. Du skal slippe å ta ballen noensinne igjen. Det er jo bare... Det er jo snilt, da slipper du å gjøre det. Nei, det er veldig nedlattende. Blue team! Skal vi spille mot randoms igjen, eller? Flaks at vi tok Scarab, da hadde det gått kjempedårlig. Jeg tenker at vi spiller mot randoms igjen, jeg. Nei, hvorfor det? Jeg klarer jo Eller så kan vi bytte lag. Ok, Martin og Sander fra bra lag. Jeg og Jonas skal bli venner, det er målet for denne videoen. Kom igjen. Ja, og da må jeg slå deg. Da er det ready up. Ikke slå. Jo. Er det Martin og Sander? Jeg er blå. Greit, jeg er orange. Det er det som er. Jeg er for god til å få lov. Jeg er blu. Ja, men går du på ball? Jeg går. Ok, det her har vi, Martin. Du går. Jeg går, ja. Ikke sant? Det var sykt dårlig, jeg beklager. Det er strålende. Jeg trenger bare at du er litt sånn kjærlig mot meg. Ja, jeg er gæren. Martin, du suger! Jeg hører ikke på de. Dere er muta for meg. Kom igjen, mamma! Jeg er sint. Veldig nice. Er det sånn du skal bli? Nei! Kult. Baibai! Ballen! Nei, faen! Jeg fikk kapp! Nei, men det var med vilje. Jeg gikk tom for boost. Nei! Ok, pass på målet, målet er åpent nå, baibai, målet er åpent. Ok. Nå skal jeg bare skyte ballen, det er målet. Skyte. He's a destroyer. Åh, fuck, han har... Åh, det er bra, det er jævlig bra. Ja, nå er de på jobb, de dreper. Få den ballen langt unna, baibai. Der, ja. Jeg fisker. Åh, faen, jeg bomma. Åh, shit, jeg bomma. Strålende, Martin, nå er det god! Se nå. Oi, er det god? Det er jævlig dårlig. Bare fortsett å presse. Ting man kan si på fødeavdelingen og i Rocket League. Ok. Nei, Jonas, det er bra. Faen. Jeg var for opptatt med å bygge en vits der i hodet mitt, så det tok litt tid, og jeg prøvde på det. Nei, jeg spiller Rocket League, jeg lager ikke content nå. Merk hvordan jeg kommuniserer by meg, men du sier ingen bak. Jeg hører det langt bak der, jeg tar den. Han er leading by example. Ja! Det der er bra kickoff, altså. Jeg hører at du er litt ironisk, men jeg... Nei, det er... Ja! Strålende, Martin! Jeg heier på deg, gutten min. Yes, dette er det jeg trenger. Skip, Jonas, skip! Ja, de så det. Nå tar du den. Du tar den. Jeg hører det er dobbelt, Dennis. Nei, det er sikkert på sånn drit, vent da. Jeg er ikke noe bra keeper, men jeg er her. Nei, men jeg er bak deg. Det er bare å gå opp. Nå hører du meg ikke dobbelt lenger. Nei. Nice. Jonas bare koset med kula i hjørnet. Hva sa? The Steel. Nei. Strålende, Martin! Gå for det! Gå for det! Enkare, Martin! Enkare, Martin! Enkare, Martin! Fuck. Nei, faen! Jeg mistet boosten, eller mistet spiken. Det hørtes litt deprimerende ut. Det er bra, Dennis. Nei, jeg prøver å skyte! Fitte. Oi, der ja. Hei, Dennis. Nei, jeg mistet jula mine. Ja, men jeg kommer nå, jeg kommer nå. Nei, hva faen? Nei! Det er synd, Tørk opp, bro. Hva da? Hæ? Det kom. Åja. Memes. Det er funny. I like it. Faen, jeg mister jula mine hver gang jeg snatcher den. Jula? Ja. Oi. Nei, fitt. Fuck off. Stråle, Martin, der er god. Nei. Der. Du er også veldig flink, Sander. Nei, jeg skyter ikke. Her passer vi på. Baibai! Jeg driver jo let's play med hele. Nei! Åh, det er så mye spikes. Hvorfor har vi med spikes? Nei! Goddamn, we did me dirty! Åh, deilig. Look at this. Lionel Messi vareide. Åh, fintet! Det der skjedde med Sander denne runden her, da? Det er en klassisk roulette. Sander er... Jeg tar den. Nei, faen! Ja, lekkert! Lekkert! Hvordan skårte man ikke der? Nei, det var stang. Jeg tar den. Der, Martin. Jeg har den ikke. Og nå kommer den bak meg, jeg føler det. Jeg bare jobber hjemme, jeg. Faen, jeg har ikke boost. Oi, hva skjer? Du stjeler ikke målet mitt. Han bare snatcha. Se på det heiset her, se nå. Wow, det var dritbra spilt da. Men det der er faktisk teamplay. Det var ikke det, jeg skulle skåre mål. Ok, Martin. Nå. Fuck, sorry. Det er dritbra. Men slutt å knuffe meg. Shit. Oi, åpent mål, faen. Det her går bra. Se nå. Ta det rolig, der er veldig nice. Jeg ligger litt bak deg, og så kommer bye-bye, så tar jeg den. Nei, der er gold. Nice. Cringe moment fra meg. Ja, cringe for dere. Er det sånn at hvis vi vinner nå, så er det bare jeg som er på vinnerlaget, så jeg får 1000 kroner da? Ja, nice. Det er jo sånn det funker. Av alle bortsett fra meg. Nei, du, Jon. Jeg tar den. Jeg får bare 1000 kroner fra Martin, mener du? Gå du, Martin. Der, ja. Lekkert. Det er fint, det. Oi, sant. Ja, det er bra, da. Nei, det var ikke så bra. Åh, fuck. Det var kjempebra. Jeg er hjemme. Åh, nice, jeg er på voller. Jeg går ut. Åh, nei! Strålende. Nei, nå kommer den. Fuck, ass! Wow! Det er Denorama, da. Dennis er faktisk best av det. Har du mistet det, eller? Det er spikes, ass. Bruk spikes dere, da. Ja, det er sant. GG. Ja da, baby. Der var seieren. Satt den rett i sikringskukken. Men det var ikke Jonas sin feil at du tappte i stad, Martin. Det var min feil. Martin sin skyld, er det du prøver å si? Nei, det var vi som bare hadde stemning i laget. Skal du avslutte det gode laget med det? Nei, jeg kødder. Skal ikke jeg få spille med Sander, jeg også da? Det er sånn, vi har tatt kampen. Bare sånn du vet det. Det var bare din feil. Du og jeg, Martin, en siste runde. Ja, men da kommer du til å tape. Nei, Martin, vi prøver. Jeg skal gi deg støttende ord. Martin, jeg sugde den runden der. Jeg beklager, det er min feil. Ok, Martin, jeg er orange. Nei, meg og Martin er orange. Ok, jeg går blå, Martin, gå orange. Jeg tar den. Jeg er ikke så... Jeg går, Martin. Pass målet. Nei, du er flink, Martin. Det var min feil. Jeg sugde. Pass målet, Martin. Pass målet. Ja, men akkurat den måtte jeg ta, sorry. Det var åpen mål, sorry! Ok, det er greit, Nå er jeg bak. Nå er jeg hjemme. Bare gjør de greiene, Jonas. Vi må være jobberdag. Ok, jeg har spikes ready. Hva skal dette? Hit it! Nei! Oi! Ai. Det er som å se en prime Lionel Messi der. Se her, kalkulert. Skal han på huet? Herregud, for en fint. Ja, det er ikke rart at du blir driblet den der. Sidestep på hele bakka. Jeg ble driblet selv, jeg. Martin, du går. Den tar jeg. Ja, bra. Jobb videre. Hit it. Na. Oi. Veldig nice, Dennis. Den har du. Nå kommer Sander fra Sander Leiheim. Jeg trekker tilbake. Se nå. Sander er også. Hva? Ja, kjør rett mot mål. Nei, din nisse. Faen, jeg lander. Jeg kan ta den videre. Bare gå til ball, Martin. Nei. Der, ja. Den bilen her er elendig å spille. Jeg jager. Jeg er som en ulv. Oi, se på baibaien da. Få en vekk. Få en vekk. Jeg fikk en vekk, og så stakk jeg. Ja, men det er innenfor det. Åh, så rekker jeg den ikke. Nice, Jonas, fly. Veldig bra. Ok, pass på målene. Jeg har spikes. Ja, pass på målene. Bra! Det var ikke mulig, for jeg var ikke der. Shit. Hvor var du? God gammeldags aerial. Jeg var på andre siden. Martin, du må bruke boosten din. Jeg hadde ikke mer igjen. Åh, shit. Det var unfortunate circumstances. Jeg går. Det er det som er riktig, Sander, at du tar den. Ja. Den nærmeste går alltid. Og så er det, hvis det er likt, så går den til venstre. Fuck. Hit it! Nei. Save 50 poeng. Det må jo være noe. Du er noe. Takk. Oi, sann. Pass på han! Han spikes. Ja, spikes i tilfelle. Ikke sant? Faen. Nei, jeg bomma. Der, jeg har den. Faen, ok, du har den. Veldig bra. Ai, shit. Fitte, de har... Get in. Jeg kommer hjem. Jeg har den. Det går bra. Kom igjen, Jonas. Der, ja. Strålende. Du har den. Veldig bra. Jeg har spike og tar det på. Nei, du tar det på. Du skal bare stjerne målene mine, du. Nei, jeg kan. Jonas, det går. Nei. Jeg booster for mye. Jeg skjønner greia nå. Ja, du må ha en defensiv boost nå. Nei, jeg mistet den. Oi. Ja. Save. Ikke sant? Ikke vær for overrasket. Ikke vær så overrasket. Nei, jeg står på det. Som en sønn, men der ble det mål, så... Ja. Men hvor var du? Du var jo borti kosa med baibai. Jeg ble så engasjert i deg. Jeg ble så stolt av deg. Ja, men du kan ikke stoppe opp og se på meg. Ja, men jeg er en søttende venn. Det er så proud papa-coach. Martin, ta han. Kjør. Hit it. Kom igjen, Martin. Veldig bra. Oi, sånn. Jeg er inne i dems mål. Nå er vi langt unna målet her, nå slipper vi inn. Ja, ok. Du tar den. Jeg har boost. Nei! Jeg fikk save, da. Jeg tror vi har funnet en felles søvn dere, gutta. Bare sier det svagt. Men det er ikke lov at når det er for laget mitt, så bare blir dere ikke aktive. Nei, jeg er dårlig. Jeg har ikke gjort det. Nei, jeg sugde i stad, Martin. Men faen, jeg suger, jeg også! Jeg orker ikke mer! Selvtilliten min er så jævlig på bånd nå, det er helt krise. Oi. Men det kan hende Martin er mye bedre uten spikes. Ja, men det er det. Da må vi jo nesten, for nå har alle vi tre like mange seier her. Det er sant, ja. Så da må vi ta en siste. Mot randoms, den med best score vinner. Går det ikke an å ta fire mot hverandre? Ja, ok, den med best score vinner. Vi spiller mot randoms, den med best score vinner. Ja. Ok, da blir det dårlig teamplay, altså. Nå er det egotrips, hele gjengen. Ingen bryr seg om noe annet. Cristiano Ronaldo, nå er det comeback-team, Martin. Hæ? Jeg prøver å være støttende med deg. Også boys, det handler ikke bare om å score. Hvis dere får masse saves, så får du masse poeng nå. Ja, men se, nå matcher jeg Martin av solidaritet. Jeg er jo den oransje. Er det det? Ja. Hvem er det som er den støggeste? Er det Sander som er den støggeste av de alle? Ikke si sånn som Sander. Er Dennis igjen? Ja, jeg er støgg, men jeg liker å være støgg, jeg. Ja, men da er jeg støgg. Takk. Damn, han har brushatt. Se de rimsa mine. Spiralis. Men det vi kan konkludere med etter det der... Martin traff dessverre ikke på lagkameratene, for vi hadde alle våre dårligste kamper. Ja, jeg var skikkelig dårlig ved faktisk den runden der. Jeg føler dere ljuger. Målet var jo min. Nei, jeg var skikkelig ræv. Men det sier også noe at man taper alle matchene. Altså, det er ikke for å være slem, men det er ikke for å stikke under en stol. Ja, men du var ikke noen bra teammate du heller, du begynte å krangle. Nei, jeg var ikke det, men Martin var den dårligste teammaten av alle. Nei, jeg prøvde så hardt jeg kunne. Ja, ja, å prøve hardt er en ting, men du må score mål. Men dere skal være med for hverandre. Jeg skorte faktisk ett mål. Jeg skorte ett mål. Ja, nå var det. Jeg skorte to. Jeg har skort to mål. Men nå er det noe det gjelder. It's the final countdown, boys! Nå hører jeg deg inne i spillet igjen, Dennis. Hvorfor gjør du det hele tiden? Jeg går ikke etter ballen. Nei, det er Dennis som går etter ballen. Nei, jeg driver og fikser lyden min, jeg. Jeg går etter. Der har vi. Ok, nå skal jeg try hard. Nå er jeg med. Oi, jævla dritt. Jeg la den opp. Jeg jobber hjemme, ja. Det er greit at vi ikke slipper i nå. Åh! Ja, hva skjedde der, da? Nei, det skjedde så fort. Så langt. Åh, det er en aerial rasser, da. Jeg burde ta den, men det er 100 år siden jeg spiller. Jeg går for den! Jeg går for det, jeg også. Kjell! Alle går for den! Oh, goddamn. Goddamn. Er det mål, eller? Ja, de har to i mål, de er i nølse der. Åh, fuck. Det er bra, Det var bra oppfølging, Martin. Tusen takk. Nå er de teammates. Nå er det gutta, boys. Jobb nå, gutta! Kom an! Kom an! Ut til Dennis, denneren, kjør. Menneren, nå får menneren! Legger den inn! Og så baibaien! Åh, nei. Åh, shit. Ok, den kommer opp til dere. Watch this. Nei, det var ikke noe watch. Gå og hente boost. Jeg henter boost, ja. Han er i ballen, ja. Inn. Hva er det jævlig inne? Oi, kjør du, baibai. Fuck, altså. Og her var det hele gjengen der, jo. Ja, hele gardering. Her har vi den. Kjør! Ute i feltet. Nei, jeg har kjøpt bra skudd. Det var et Tor André Flo-skudd. Sick reference hennes. Inn. Ja! Oi, den var pen. Kom igjen nå. Kom igjen, gutta. Nå må vi få mål her. Redde nå. Bra jobba. Var ikke det epic save? Det her går bare hold i hjørnet. Eller vi må faktisk score, vi. Ja, vi må score også. Der, ja. Kom igjen da, krige nå, gutta. Krige. Nei. Åh, no. Strålende! Den har vi. Ja! Å, der ja, Åh, jeg har ikke boost. Nei. Men jeg har. Altså, bomba. Der er Dennis. Jeg bomba. Åh, Sander! Kom opp! Inn! Noen! Åh! Kom igjen da! Nei, det må fly boost. Vi skal klare å presse inn en goal her. Ja, men nå må vi score her. Vi må nesten jobbe på laget for å få poeng her i det latt. Ja. 2-1, boys. Vi har trua. Der ja, nå! Presse på! Kom igjen nå! Jeg tror jeg! Åh, shit. Åh, fitte. Åh, det er bom! Ai! Taper vi? Ja, vi skal ikke tape. Nei, nå må vi skjerpe oss her. Comeback nå. Ok, greit. Nå er det team place. Ja. Slime place. Shoutout. Norges mest undervurderte. Jeg tar den. Nice. Jeg følger etter deg. Rolig. Tilfellet blir død. Oi, det gjorde det ikke. Jeg ble død. Hva skjedde der, baibai? Nei, det var ikke godt å se. Bra. Bare få lagt den opp. Der, ja! Strålende. De hadde faen meg 3 på ballen her, jo. Nå bare camper de. Pingler. Åh, shit! Nei! Nei, ja. Åh, brøyba. Inn foran mål, da. Ah, fuck. Der, ja. Nei! Jo! Det var perfekt vinkel på den. Åh, fy faen, så rekker jeg ikke den. Tenk at vi taper den her. Nei, da må vi ta en til. Vi må ta en til random match. Her var vi dårlige hele gjengen, egentlig. Ja, det var forferdelig performance. Nei, helsker. Vi tar den på den siste. Det var oppvarmingsmatch. Men vinneren får en... Nei, hvis en av scorer, så får de en 100-lapp ekstra. Ja. Nei, grei. Kjø! Watch this. Wow! Jeg bare tok den, jeg. Jeg bare hadde lyst på 100 kroner. Nei, ok, comeback! Vi har sett større mirakler. Ja, vi har det. Ja, det kan gå, Få på noe episk musikk her da, Sindre. Episk musikk nå, det er lørdag. Jeg scorer nå, rett fra det jeg tar. Ja, bare gå på, baibai. Nå er det faen bare alle i mål. Kom an! Åh, nei! Den var så nærme det. Kommer inn igjen. Der, Nei! Åh, nei, fy faen, ass! Nei! Hvis vi får til å... Kom igjen nå, få den inn. Mosen inn, baibai, mosen inn! Hit, hit! Ja! Åh, rassølet der. Faen. Nei. Skru av den episke musikken. Sindre, få vekk den episke musikken. Trist musikk. Trist musikk nå. Få på regndropper. Fy faen. Ikke bilder av internett, jeg gråter. Bruk det bildet. Men det er det, 4 på en bane er faen meg kaos. Men vi tar en runde til nå, en runde til. Jep, ja. Og jeg fikk en ny bil. Skal vi bare trykke på ready da? Alle må trykke ready. Men man ser egentlig skillsa her da, egentlig meg og baibai er likt, og så er Sander på topp. Nei, vi var ikke likt, Sander. Nei, nesten likt da, nesten. Jeg tar den. Jeg camper her, gutta. Ja, kjør på. Dette er bra bane. Ja, veldig fint. Jeg tar meg en prell, gutta. Faen, det er samme folka igjen, jo helvete. Nei, er det det? Ja, ok, greit. Nå skal vi sette dem på plass. Nå fucker vi opp. Oi, hei. Hello, gobne! Oi, sånn. Pass på den. Den er farlig. Ja, den er fin, den. Får jeg ikke se for den? Opsi, Daisy. Det var meg. Det var jeg som la inn den. Det var ikke meningen. Kjør du. Jeg er bomma. Få den opp. Kommer. Der, ja! Strålende. Det er bra, det. Ligger i sikring, baibai. Bomma på sikringa. Nei, hva faen? Ja, det går fint. Åh, den er smooth. Kjemp den opp nå. Jobber. Ja, jeg har ikke noe boost. Det er det eneste. Ok, jeg trekker meg hjem. Martin, krigen. Oi. Martin, du er destroyeren på laget. Du bare jager den malen. Som en gjerning. Altså, nei. Det er ingen mål. Det var egentlig min skyld. Jeg tar den, jeg. Men rotering blir litt for meget for den... Nei, jeg er fiskespist, jeg. Ok, men jeg kan bare ligge bak hele tiden. Skal jeg prøve å lempe opp til dere. Alright. Ta multi. Det er en god kickoff. Jeg tar boost. Jeg kommer hjem. Du gjør sånn. Det er pent, altså. Bommer jeg. Der, ja, den er strålende! Jeg tror ikke jeg tar den. Nei, jeg ble stjernen! Get in! Jeg ble stjernen. GG. Ja, jeg sa det vel, da. Se nå, se. Jeg kommer flyvende deg etter deg. Hvor er det? Nei, du ser meg ikke. Der er jeg. Jeg går etter den, ja. Mer av det, det er godsaker, boys. Dennis. Jeg går. Ja, jeg blir på. Touch that shit. Jeg er i mål. Ok, greit, da blir jeg med opp. Nå kommuniserer vi godt der, boys. Jeg har... Nei, altså på meg! Sug meg bak låven! Fuck, altså. Jævla skjei grande. Ok, vi er der. Nå skal vi ta her i. Jeg vil også mål. Alle skal ha mål. Alle skal med. Come on, lads! Jeg er så fokusert. Jeg tar den. Jeg går til høyre. Ja, kjør på. Åh, den her, vet du. Oi. Ja, går ikke den rett inn da? Dra inn! Ja, Dennis! Der, ja! Den var fin. Den var jeg fremme. Der er vi. Look at this. Fuck you, Tiger Cat. Boop! Det var en god redning da, det skal man ha. Men jeg kalkulerte det big brains. Jeg lover. Chat. Jeg kjører, jeg. Jeg kan ikke se chat, for jeg er på Playstation. Der er Dennis! Fuck. Hva faen, han bare kom og sprang med? Ja, han destroyer da. Ups. Jeg tar den. Ja, der, ja. Kjør den bare. Nei! Faen, hva? Du spånkiller. Jeg ble spånkiller, faktisk. Så hittet jeg nesten. Jeg tar den. Nei, litt skjev. Det er nydelig. Gå etter den, Martin. Der, ja. Oppe. Nei, jeg går hjem. Ja, jeg er det. Jeg finner boost mens dere holder på. Det var det ikke her, faen. Jag den ballen. Der, ja, baibai. Han prøver å sprenge meg, den kødden. Ja, han prøver å fucke på deg. Han har targetet meg. Han så på deg. Så en trussel. Ok, den kommer inn. Nei, dårlig legger meg. Sorry. Hjem. Der er den. Den er fin. Fuck, ass. Multiguru. Bra redning. Du sa ikke han ut. Der, ja. Deilig. Jeg følger opp. Nei, jeg bomma. Jeg tar den. Det høres som innlegg av minnet, det der. Nei! Oi, ok. Han tørsjen! Yes, fy faen. Jeg var egentlig inn og stoppet målet. Nei, jeg så det på meg. Hvordan fikk jeg det? Han bare tørsjen, kjipe ball. Ruud van Nistelrooy, that's me. Jeg tar Ball Chaser United, det er oss. Oi. Oi, oi, oi. Ja, det var fint. Strålende, boys. Nei, nå var det dårlig av meg her. Ingen kontroll. Jeg har ikke noe boost. Faen så mye den her er. Ai, nei. Nei, vi har god kontroll. De skal ikke ta igjen det her. Det skjer ikke, ass. Ai, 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 ai. We got this, boys. Det her er semifinale i Champions League. Let's go. Martin Multi går. Oi, det ble den der også. Nei. Åh, den her. Frønne var kul den. Den var ikke kul nok. 1 minutt remaining. Kan jeg prøve å få den inn? Er vi der? Jeg lå fiska, men han var foran meg. Jeg må gå på første. Jeg må gå på frontstangen, det er det jeg må gjøre. Jeg drar hjem. Martin, bare jobb på laget. En karamessi, en karamessi, en karamessi, en karamessi, en karamessi, en karamessi. Goal, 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 goal. Prøvde å stjele den. Jeg prøvde å stjele det, jeg også. Hvis Sander får lov til å tjene 3000 spenn på de greiene her, så skal jeg få lov til å tjene 3000 spenn på Overwatch, ass. Der kom den. Nei, det er sant, det er sant, det er sant. Hva skjer da, gutta? Den er vanskelig å ta, gitt. Hvis de tar oss igjen nå, på 26 sek. Nei, det går ikke. Kan skje. Få på spenningsmusikk, Sindre. Episk musikk. Østerrike, ass. Åsvær. Den er min. Kjæ! Jeg hater at han skal drive og target meg med sprengingen. Kjør! Deilig, Martin! Der liker jeg deg. Nå skal jeg score overtime goal. Oi. Se på det målet der. Få ned! Ja, boys! Der er vi! Yippie! Jeg var den eneste som ikke skorte. Vi kan vel konkludere med at vi er bedre på lag enn på lag 2 og 2. Ja, og Sander, gratulerer med å vinne spenn. Jeg gleder meg til vi skal gjøre det i Overwatch, og jeg skal vinne spenn. Takk for at du så på! Abonner!